Som barn, 13-åring eller noe sånt, så var jeg på hytta vår i Kragerø, og der var ikke mor og far, og ikke min søster og hennes mann, men min søsters to barn, og praktikanten og hennes venn. Så alle de voksne hadde reist, og da var det jo ikke mobiltelefon eller noe sånt noe. Så var jeg reist ut til noen venner, eller noen voksne da, på en øye utenfor, men jeg kjørte min egen båt. Mm. Og skulle være der i 2 eller 3 dager. Første morgenen, når jeg har sovet en natt, så sier jeg at jeg må hjem. Og så sier de, ja, men du skal være her, og jeg må hjem. Mm. Og så prøvde de å spørre meg hvorfor og sånt, så sa jeg bare at det er noe. Mm. Jeg vet ikke hva. Mm. Og da bodde vi inne i en fjord, og når du kjørte inn i den fjorden, så var det liksom hytta vår til høyre innerst. Men så kjører jeg ikke bort til hytta, men jeg kjører rett frem til en kai ved en fabrikk vi hadde. Og der driver de da og løfter opp denne vennen til praktikanten, som var druknet. Og jeg må ha sagt at jeg skulle reise hjem i det han detter ut av båten. Oi. For det stemmer i tid. Og det var, det har jeg aldri, og jeg prøvde å analysere, var det at du, hadde du hjemlengsel? Nei, det kan du ikke ha vært, for det var i og for seg ingen å reise hjem til. Var du sint på noen? Nei, det var det ikke. Var det noe spennende du skulle være med på? Nei, det var det ikke. Men da, det har gjort inntrykk på meg. Mm. Ja. Har det på noen måte preget deg, eller laget en åpning for å tenke ut av boksen? Nei, altså, jeg var ikke med 13 år den gangen, og det er klart at når noen dør, så, og man opplever døden så tett, så, så stiller man seg alltid spørsmålet, ikke sant? Kunne jeg gjort noe annerledes? Kunne jeg blitt hjemme hvis jeg hadde reist litt senere? Da ville alt vært forsøvet i tid. Ville da en annen båt vært nærmere når ulykken skjedde? Men der tror jeg vi mennesker må la være med det. Jeg tror vi må forholde oss til at vi gjør så godt vi kan. Mm. Og hvis ulykker skjer, så skjer de, og så må vi ta det derfra uten skyldfølelse. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig kan du ikke ha skyldfølelse for det. Men jeg tenkte også at det var en opplevelse som ikke var logisk. Mm. Mm. Ja, er det eneste gangen du har... Nei, da, jeg har nok hatt flere sånne pussige, men jeg har nok tenkt da, at det er en naturlig forklaring på det, bla, bla, men akkurat den opplevelsen, den dukker opp ganske ofte med et spørsmål om hva var det som skjedde? Altså, hva slags beskjed fikk jeg? Mm. Det var ikke noen mobiltelefon, ikke noen mulighet for kommunikasjon på noen som helst måte, så... Men jeg skulle ønske jeg hadde, hvis det var noe overnaturlig, hadde fått beskjeden litt tidligere, da, så jeg kunne reddet ham.